Og velkommen til episode 2. Skal vi gjøre det sånn som Valve klarer ikke å komme til 3? Jeg tror vi har en kjempe sånn vinterbiom på siden av oss her. Det har vi. Nå vet vi sammen med snem. Jeg har et eple hvis det er noen som er sultne. Jeg har 3 epler hvis det er noen som vil ha. Hvor er du enn, Håvard? Nei, Håvard, Torbjørn, ha kult. Jeg kommer mot. Der var du. Ja. Du rød. Thank you. Men, skal vi se. Hva er det nå, da? Det er voldsomt mas. Hvor skal vi ha sengene med, da? Helt langs veggen. Det gjør ikke noe om de står rett ved siden av igjen, når de gjør det. Nei, da. Det er 4 senger. Du kan ta 1. 1. 2. 3. Ja. 2. Sånn. Ja, og så 2 på denne siden. Ja, setter de... Ok. Men da må vi ha mer ved. Lagte ikke du 4 senger, da? Nei, det var ikke noe ved. Der ligger jeg i kista. Faen. Ja. 50. Så da går jeg ned i denne gruver jeg og sjekker litt. Ja, hvis du går langt nok ned så kommer du til... Pass det, det er trål der. Nei, jeg kan ikke gå til døra og sjekke litt engang. Ja. Flott. Det er ikke sånn at du har gravt så langt ned at du har liksom vekt noe du ikke skal vekke. Jo, det er akkurat sånn som i Mines of Moria. Ja. They dug too deep and too greedily. Oh, wow. Oh, Jesus. Åja, se her, ja. Det var sprekker her nede. Det er jo sånn abandoned mineshaft her. Det tar jeg også graving meg opp til. Jeg bygger meg over sprekker. Hva er det å sprekke? Den våda fjell sprekker jo. Ja, den ja. Også kalt tagnalu på gammeldags svensk. Nei, det er ikke det det. Nei, det er tvig. Nå har ikke jeg fakler med meg, det var jo litt steg. Jeg har 8 på meg. Jeg lager et lys. Hvor er det den der, Anne? Hvor langt opp er det jeg skal egentlig? Opp. Oi. Nei, det var ikke godt å si. Nei, Jeg har vann. Jeg tror vi skal bare gå litt fremme nå, ikke? Er det ikke godt nok dette her? Jo, jeg tror det. Jeg skal ikke... Har du noen fakler du, Torbjørn? Ja da. Hvor du trenger. Hvor skal ha lys? Jeg skal ha lys opp i hålet her. Jeg tetter den bekken her, jeg. Ja, det er ikke så langt opp. Kan ikke bare lage stige? Nei, nå holder jeg på å hakke meg opp igjen her nå. Ja, men stige er bedre. Ja, men... Vi har lagt stier, du, da! Ja, men nå har dere laget trapp, så da gir jeg ikke... Er det redstone og greier? Jeg var... Bommig så voldsomt på dette her, Anne. Så må sikte skikkelig. Noob. Ja, hør på de der kvinnfolk... Oi, oi! Ja, se. Hva... Faen! Hvorfor kommer du å slå meg? Jeg skal hjelpe deg og mine. Ja, det er jo bare plass til en her. Det er jo ikke det. Du ser jo det. Du slår folk, og så er det ikke mye sånn tungt verktøy som det. Og det er jo ikke vinkelsliper heller da, så du tar det litt mer. Nei, men hentelse å få en sånn svære hakka i skallen, det er jo ikke så... Hvorfor kommer ikke jeg ut til denne fjellsprikker her, Anne, egentlig? Du er langt over det nå, du er på andre siden, da. Hva? Nå er jeg i mineshaften her. Jo, dere har gått forbi, dere. Nei, jeg øver. Dere er over, dere har gått over. Fant en kista med gull og 2 diamanter. Kull og litt redstone. Hvor er jeg nå, da, David? Ja, dere er langt bort i gokk. Åja. Skal jeg bare sette opp en sånn workbench nedi her, kanskje?
var det enormt, så vi skal gå feil da. Så jeg går... Fader, altså. Hvor mange blokker er det? Det er ikke så mange blokker opp, men jeg må se hvis jeg ikke gjør... Her var en eller annen plass, eller? Jeg tror det er sånn inn her. Eller inn her, gjerne. Prøv her. Det er muligt. Det er muligt. Har du kommet deg opp der, du, Torbjørn? Ja, jeg er inne i mineshaften nå. Faen, hva får du holde deg på om dette her, du? Fant jeg skifta til. Her er det. Jeg sa jo nettopp det. Jeg fant jeg skifta med... Jeg har funnet redstone. Vi må ned der. Åh, det er flott. Det er passelig fint. Grusomt å gå. Det står en workbench med inngangen her nå. Ja, så det. Det var en døving. Åh, nei, en kaktus også til. Om det er noen som har noe gjetting til meg. Ja, jeg har, men jeg må bare slåss av denne hekken her. Jeg har 24... Nei, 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 nei! Forming. Det hadde vært hyggelig. Nei! Var det godt for deg? Det var i hvert fall godt for han, tenker jeg. Se her, ja. Jeg har redstone her, han, jeg. Nei, det ser fast ut. Ha! What? Hva var han dress på seg? Hvem har du da? Zombie? Ja, rød dress. Ok. Han ligner bare han... Han er Little... Neger som synger han bare han er Richie. Little Richie, jeg kan pokke han etter for noe. Lol. Flakker med seg. Hva kom dere ned der? Jeg hoppet ned i vannet. Åja. Ja. Det er genialt. Kål. Og jern og redstone. Skal vi gjerne ta oss og blokke av litt vann her, kanskje? Skulle du spare på den redstone som ligger her inne, eller? Ja, du... Jeg tror ikke du klarer å plukke den opp med... Du må ha jernpikk for å få det til. Det her er gull. Nei, jern er det. Det var den kaktus som kom, ja. Selvfølgelig ikke spørre det. Jeg tror jeg må opp snart, jeg, og sørge for at vi ikke mister det jeg har for meg. Jeg har 32 jern, 3 gull, 2 diamanter. Ok, what the f... Oi, det var sånn endermann, ja. Det var jo kjekke greier. Og så lurer han litt, grann, ja. Ja, jeg... Nei, jeg rett og slett så på han, faktisk. Jeg var ikke langt fra jeg heller. Det var to av dem. Faen, for lyd! Nei, det er update, tror jeg. Ja. Satan, for en vemmelig lyd! Ja. Herregud! Hvorfor lager de sånne lyd? For det skal være ubehagelig. Det var... Ja, de har faen fått det. Nå kommer de igjen her. Hvem er det? Hvis jeg får ikke sove om natten, da. Nei, nå kommer jeg ikke til å sove. Gud, hva en grusom lyd. Så kom det et sånt nødtår der, og... Hva er det sånn? Nei, men han henger fast i vannet her, han, faktisk. Du kan en enkel måte å kverke sånne Enderman på, hvis du... For de kan ikke gå inn i noe som er to høyt. Så hvis du redder deg inn liksom under en sånn sak som er to høy, så når de ikke deg. Så kan du bare stå og slå det. Nå kommer noe mat, jeg har gått amok. Men jeg lurer på om jeg skal ta oss og gå opp med kål og greier. Faen meg smelter. Jeg skulle hatt litt... Nei, jeg så på han! Vi må ta oss og få oss noen jernsvar, så må vi ta knekken på deg der, for at det der lytene var helt jævlige. Ok, jeg tror jeg har gått med Ville. Hvor faen dere er her? Jeg er nede denne crevice. Ja, ok. If you know what I mean.
Ja, nå sier jeg navnet dere, altså. Han ordner dere to med en iron pickaxe, det med. Jeg har jern, men jeg har ikke... Det er jo bare å ta... Det er jo med... Jeg er i bandmanship, så jeg kan ta litt tre her, og så lage en workbench, og... Jeg har workbenchen med å holde gangen. Husk å vekk! Ok. Så var jeg kiste og no. Begynner du igjen her? Jeg ser David. Ja, de nærmer seg jo. Eller, jeg ser han ikke, jeg ser navnet hans. Gud, det har sus i høya forstoppelse! Oi, faen. Jeg har 26 jern som kan, hvis noen som har kål eller et eller annet. Jeg har kål. Jeg har kål, jeg har alt mulig, tenkt om. Kan dere holde av kjeft? Jævla. Hva kult det ender med. Jeg hører det jeg også nå. Banker på ruta her da. Det er gull rett der borte, tror jeg, Kissa. Hvorfor banker på ruta? Nei, ikke spør meg. Kissa, rett frem så er det gull, tror jeg. Ja vel. Eller hvis på andre siden av fossen der. Her kommer vann. Oi, det var voldsomt. Hvordan kom dere ned dit? Vi gikk under vannet. Choke, Kering. Jeg tar og tisper ut til dette, Kering. Nå kommer han til å ta av meg, han. Kom, jeg. Jeg har gjett hvem det var som banket på. Ja, jeg har gjett det 15 ganger. Ja. Jeg bygger trapp ned til dere nå, jeg. Ja, jeg må bare gå og... Jeg kan ikke... Håvard, du skal gå og svare, altså, si at vi er opptatt av noe. Jeg holder liksom på å filme her, jeg kan ikke bare la det stå idle her. Ja, vi kan ikke komme ut nå, vi har drivet å filme her inne nå, så... Ja, takk, David. To gutter til dine. Vi venter å filme. Ja, da. Går opp, jeg, og så smelter jeg... Da er det en enderman også. Jeg vet det, jeg har jo forhånden irritert meg over det. Åh nei, om jeg ikke så på han nå! Vi har plenty med jern om hovedgangen her. Ja, jeg... Vi er nødt til å ta knekken med det her, for jeg får fader meg hovedverket av dem. Men har vi noe tre, eller har vi ikke? Nei, jeg kan, men jeg har sticks. Hvis det hjelper deg. Jeg kan gå opp i Minecraft og ta et tre der. Jeg har 12 sticks her, Anne, så... Åh, helvede med jern også vi har. Jeg sa det. Jeg lager meg... pickaxe. Og så lager jeg et sverd. Jeg kan sikkert lage 2 sverd. Hvor ble denne endermannen da? Jeg vet ikke, men nå kommer jeg ned og... Ja, han bør faen meg stikke, for nå går jeg etter knekken på han. Ja, her er han, tror jeg. Ja, jeg kan ta litt... sånn. Ups. Ja. Requesting medic. Venta litt, jeg må bare pause litt og vente 2 sekunder. Ja, da var vi tilbake igjen her, Anne. Beklager den lille... ...tingen. ...knekken der. Ja. Ender Pearl. Nice. Jo. Jeg trenger mat, ellers så kryperer jeg. Nei, vent, det gjør jeg ikke. Jeg har fulgt. Var det noen som hadde pickaxe-stemming, eller hvordan var det? Nei, men jeg kan lage en til deg, eller ikke? Ja. Nå se her, ja. Kan jeg bare få noen hjelp når jeg gjør det skil? Det er da jern oppi her, ja. Det er jern oppi der, ja. Det er flott. Ja, jeg går på å lage en til deg nå. Ja, ok. Det er så mye jern her. Jeg har tål... Nei, nå ga jeg ikke feil med anning. Det er jo helt psykotisk. Ja, vi får se. Det var han, ja. Thank you! Yeah.
vi se... Men hvordan er det med mat nå? Jeg har bare et brød igjen, jeg nå. Ja, Så jeg tar med meg Håvard opp, og så kommer hjertet litt. Det vil gjerne ta ja, da må jeg ha et sverd også, jeg, så da må jeg som ikke... Jeg har et steinsverd her til overs, hvis du ønsker det. Hva er det jern? Kan vi ikke ha så mye jern at det tyter rævhold på oss nå? Jo, for så vidt. Jeg ble mat, jeg gjorde. Ja, da stikker jeg også. Ja, du bare da! Du vil ikke være alene, det. Don't leave me alone! Da må vi se hva dere finner på noe slags galskap. Ja. Kommer du ut, så ser du bare masse krater oppe. Hvem er det som skal ha sverd? Håvard. Jeg har et steinsverd. Lager et pickaxe, jeg. Skal du ha et steinsverd? Eller et steinpickaxe? Ja. Nei, nå har jeg to... Jeg tror jeg skal begynne å legge på ånden med en gang. Og jeg vil bygge sånn på den. Har du